dette. Ai, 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 når vi ikke lager mål. Ai, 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 det suser inn i nettet. Ai, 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 det vil sette denne mål. Vi springer ut på banen med hilse, med skrik og skål. Viking fra Stavanger, ja, nå blir det mange mål. Og de kjeler med ballen som om det var noen kvinns. Fotballaget Viking er det beste som finnes. Ai, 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 det suser inn i nettet. Ai, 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 når Viking lager mål. Ai, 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 det suser inn i nettet. Ai, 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 vi vil se flere mål. Ja, visst er det eliten, vår kjære mørkeblå. Vi er jo de beste, det må alle forstå. I mange generasjoner så har de spilt for oss. Norges beste fotballag er vi. Ai, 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 det suser inn i nettet. Ai, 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 når Viking lager mål. Ai, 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 det suser inn i nettet. Ai, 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 vi vil se flere mål. Ai, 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 det suser inn i nettet. Viking lager mål. Ai, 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 det suser inn i nettet. Ai, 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 vi vil se flere mål. Kom igjen! Ai, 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 det suser inn i nettet. Ai, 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 når Viking lager mål. Ai, ai, ai,